Hva skal barna våre leve av når vi ikke lenger har oljen? Der kan man bruke smør. Neida, sorry, jeg skal ikke tulle. Vi kommer til i Norge etter hvert å leve mindre og mindre av inntekter fra olje. Vi gjør egentlig ikke det i dag heller, fordi pengene går inn på et fond, og det fondet det er investert mange steder i verden. Men vi får litt penger fra det fondet, da, som vi bruker også til velferdstjenester, for eksempel. Vi er en veldig, veldig heldig generasjon da, som står midt oppi et skifte, som nå setter i sving veldig mange viktige grep. Det er sånn i dag allerede at 9 av 10 er det vel, i Norge har en jobb som ikke har noe å gjøre med olje i det hele tatt. Så vi er jo ikke så avhengig av olje som vi kanskje tenker ofte. Men det viktige er den der overgangen når vi slutter med olje, at ikke alt for mange blir arbeidsledige. For det er det at folk flest er i jobb og trives i jobben sin, som gjør at de kan betale en skatt til staten, så vi fortsetter å ha et godt og trygt velferdssamfunn. Det er vel det her er den diskusjonen jeg har med min far oftest. Hva skal vi leve av? Kan vi sprette noen ideer da, ikke sant? Hva skal folk jobbe med, liksom? Og som regel så klarer vi overraskende å ha en vennlig tone, selv om vi er litt uenige. Og så er det jo viktig at vi snart begynner å satse litt ordentlig på alle de næringene og den industrien som skal erstatte olja. Fordi folk som jobber i olja i dag, de kan bli morgendagens klimahelt av dem hvis de bare har en annen god og grønn jobb å gå til.